Har du noen stauer? Ikke drepe deg. Nei, jeg er ikke på et barisk. Kan hende jeg drepte en stauer. Du, Vangen. Hva er det de kaller meg? Nå ser jeg treet som flyr litt. Er det du som er responsible for det? Det er ikke meg i det hele tatt. Er ikke det? Nei. Det kan hende meg hvis det er en creeper som har vært færre. Det kan godt hende. Har du lagt egg? Jeg ville da aldri gjort noe slikt. Men hvis det skjer, vet du, så må du ta treet også. Ja, men da kan jeg ikke huske at det var med. For jeg har ikke vært så mye på oppdagelsesferd, så jeg vet egentlig ikke hvor fort du er. Så jeg kan ikke bekrefte det. Jeg skjønner. Bekrefter eller avkrefter... Svømmer sauer så jævlig sakte. Alle dyr. Fordi, ja, alle dyr svømmer ganske sakte. Alle landdyr. Ja. Jeg tror grunnen til det er for at de ikke er sjødyr. Ja. Jeg tror det har noe med saken. Ja. Det kan godt hende. Men altså, Minecraft Steve svømmer jo ganske fort da. Ja, men altså... I hvert fall hvis man trykker på kryttel. Men altså, ja, jeg tror at grunnen til at vi som homo sapiens kan svømme fortere er for at vi er generelt smartere, så jeg tror vi bare har blitt liksom bedre på å skjønne hvordan man effektivt skal svømme fort. Ja, ja, ja. Ei, se her har vi et egg, se her har vi et egg, se her har vi et egg, har vi et egg, er det kylling, er det kylling, er det kylling? Nei. Hva slutter du? Vet du hva, nå er jeg litt lei at det bare er en kylling, jeg har lyst til å få opp kyllingproduksjonen. Nå skal jeg ta så altså, jeg finner andre høner. Out and about. Roundabout. Bam, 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 bare bam. Det er ingen den veien der, Håkon. Det er ikke noe vits å dra dit. Jeg var akkurat lett etter dyr der. Nei, men jeg tok veldig mye kuer og sånn da. Altså... Ja, men hvis du går andre veien, bak huset ditt, så finner du sikkert mye mer. Nei, for bak huset mitt så er soppøy. Oh, ja, altså. Da er det bare de kuene, vet du. Se, det er liksom den veien her vi må gå, vi skal finne noe. Ja, det er jo ingen annen ting andre vei. Nei. Ja, her er det mulig, ja. Jeg har bestemt meg, nå skal jeg på oppdagelsesferd. Ja. Du skal det? Men nå skal jeg finne veien til, holdt på å si... Mordor. Ja, det er også... Jeg tenkte mer på liksom India, da. Men, ja, ja. Kristoffer. Skal finne deg. Jeg tror egentlig jeg bare skal ta oss og felle et tre, så jeg har noe wood, og skal jeg sikkert ta mine ditt, for nå har jeg egentlig lyst på diamonds. Se her, er det masse kyllinger, men jeg gidder ikke å ta dem med tilbake til basen, så vi bare dreper dem. Hmm. Ok, er det et tre her jeg bare kan felle? Åh, men nå kommer dere til masse om at vi skal sove da, nå er jeg bit med på oppdragelsesferd uten seng. Ja, nå tenker vi ikke det, for nå skal jeg mine, så dere ser at Stein må egentlig bare deale med det faktum at det er natt. Ja. Jeg fant Dark Oak Forest. Ok, det er kult. Jeg tror nesten jeg må mine litt når vi er ferdig med å filme. For at jeg tror ikke jeg gidder å mine mer i denne videoen. Kunne ikke du... Var det ikke du som måtte gjøre masse greier etterpå hos deg? Jo, det også. Men altså... Da bare finner jeg tid til det. Jeg finner alltid tid til det. Ja, ok. Ja, ok. Kan det når jeg gjør litt offline, jeg også? Ja. Men det er effektivt det innimellom. Ja. Skal se her, jeg trenger å spise. Så vi får noe fremgang i serien? Fremgang i serien, så vi ikke tar liksom alt fra en tid, og så endrer man. Vi må kutte masse og lage masse timelapses hele tiden. Wow, det er masse... Vi kan liksom ikke ha tre sesonger med timelapse, det går liksom ikke. Nei, det går. Nei. Jeg ser ned i en svært høl i bakken, og så er det sånn masse gress og sånt noe inni en cave. Lush cave, kalles det. Nei. Var det det du? Åja, sånn ja. Ja, ja. Sånn svær, liksom. Ja, sånn svær grunn. Ja. Vakkert. Spill her også. Men jeg leste et eller annet sted, jeg husker ikke hvor det var, at neste update så skal de legge til sånne fortapte byer og sånt. Ja, ja, under bakken, ja. Det høres jo kjempekult ut, da. Det gjør det. Og sånne monster også som gjør at du blir blind, og så kommer de bak deg og skremmer deg litt og masse greier. Fordi nå virker det litt som at, ok, du kan gå under null, men det er ingenting der. Nei. Nei, altså, det er liksom bare, det er det der
nye steinblokka, mørke. Jeg vet ikke hva den heter. Ja, men den liker det er ikke så kult å bare grave i uendelig den. Er det Deep Slate? Nei, det er ikke ja, den, det er en annen. Den er en som heter Tuff. Ja, Tuff og Deep Slate, det er liksom... En av de, jeg husker ikke hvem av de, men en av de fungerer liksom som sand, men ikke like effektivt. Fordi at hvis du plasserer den foran lava, så vil lavaen gå gjennom. Det fant jeg på den her måten. Sånn, det var ikke en koselig blikk. Hvor er den skjære hula jeg fant da? Her er det koselig mange creepers. Herregud da, hvor vanskelig er det, hvordan er det greia å miste liksom, miste et svært høl i bakken? Vann sprang. Nå slåss jeg under vann. Oi, flott ass. Ja, leker ikke butikk. Nei, sier ikke det. Du, nå har du en grønn mann på øya di, Vang. Jeg er langt unna igjen. Ja, da får du ikke gjort så mye med grønne mann. Nei. Åh, jeg fant skattekart da. Oi. Sabeltan? Nei. Hva er det Sabeltan? Ikke Sabeltan, jeg sa Sabeltan. Hva er Sabeltan? Ikke Sabaton. Aldri Sabaton. Jo, Sabaton. Det er min leveregel, jeg er aldri Sabaton. Oi, hører du her, Stein? Ja, jeg gjør det, altså. Skuffa. Jeg ble også litt skuffa nå, egentlig. Ja. Hva får jeg ikke fan av? Ikke at Sabaton er liksom mitt favorittband. Men nei, det, altså, det er ikke noe sånn der, det er ikke noe, jeg sier ikke aldri Sabaton. Det er ikke dårlig band, heller. Nei. Jeg velger å ytre min mening og si aldri Sabaton. Ja. Han radikal er det. Det er jo bare sånn svensk symfonisk metal ut, som er sånn, den er sånn daff. Altså, jeg skal gi det daff, ser jeg nå. Daff musikk, det er det du får daff hvis du ikke er Sabaton. Nei, jeg kommer ikke på noe on top of my head nå som egentlig er daft. Eventuelt generelt mye pop. Nå er to grønne menn rett utenfor huset mitt, ja. Skjer det at dere har så mye grønne menn på besøk, da? Ja, godt spørsmål. Er det noe galt i å ha grønne menn på besøk? Jeg fant en savanne. Gjorde jeg, ja. Dette var en liten hule. Jeg var egentlig ganske forberedt på at det skulle være ganske mye greier nå, så var det ingenting. Savanna, honana. Får sånn flashback til MIP-teamen. La meg ha litt ferie før MIP-teamen og MUFO-teamen er tilbake, da. Ja, da skal jeg få litt pause. Skal jeg gi deg litt pause. Her er det en hule, ja. Rett under meg. Sånn, vet du. Det er ikke bare hule der, altså, for å si det slik. Her er det jo fang med radvin. Radvin. Jeg liker at jeg har gjort iron sånn at du får liksom... Du får raw iron i stedet for iron block. Du synes jeg... Iron ingot, mener du? Ja, men altså, du fikk jo ikke ingotten direkte før. Før fikk du bare blokka. Ja, or, mener du? Ja, men du får ikke ingot nå heller, men det at du får raw iron betyr jo det at hvis du bruker fortune, så får du jo mer av iron. Åja! Det har jeg ikke tykt på. Ja, det er derfor jeg skal ha en samme table, for at livet uten fortune PX er ganske trist. Det er sant. For da må du faktisk ned mine en stund. Ja. Når du har fortune, så er det liksom bare ta... Tre jernblokker, så har du liksom plutselig fått 20 jern, da. Jeg fant en by. Gjorde du det? En by. Det er koselig her. Hvilken by fant du da? Stavanger. Stavanger? Faktisk, jøss og hjert, det... Og hva er det du gjør i Stavanger? Jeg stjæler alt av som er av verdi. Jøss. Ja, men det er det du må gjøre. Du er Stavanger, sånn. Ta alt av verdi, og så ta første bus ut. Ja. Stavanger. Nei, jeg får dårlig samvittighet da, men jeg føler aldri at vi kommer til å dra tilbake til den byen her. Der nede er det jungeltrær, altså. Oi! Halla! Skal vi se, det er mye kull. Det er aldri feil å ta med ekstra av. Er det sånn at kull skal bli vanskeligere å få tak i nå? Jeg tror faktisk det nesten er det. For det er oftere jeg har... For det er mindre steder du kan finne det. Ja, for på andre realms nå, så har jeg slitet litt mer med å finne kull. Det er derfor det er også Fortune Pickaxe, ganske deilig. For når du først finner kulla, så får du i hvert fall tak litt.
Jeg fant tidenes dårligste jungelbiom. Jeg ikke si sånn jungelbiom, alle skal ha en sjanse til å være like gode. Altså, den heter Sparse Jungle, den er liksom, det er ingenting her. Ja. Det er ikke jungel, det er liksom bare egentlig en strand med jungeltrær. Vangen fant en strand. Jeg er stranda her. Ja, han fant stranda. Jeg var i Stavanger, og nå er jeg i stranda. Ja. Jeg har liksom gått ned, kanskje 20 blokker, og jeg har allerede finnet nesten 2 stacks med kull, liksom. Ja, kullet er jeg. Synes det er veldig lett å finne. Det er veldig lett å finne oppe, men det har blitt vanskelig å finne lenger ned. I hvert fall det jeg merket. Oi, jeg skal legge 2 sugler. Ja, nå visste jeg det. Fuck. Ja. Nå fant jeg en bra jungel. Yes. Nei, men så artig. Artig sport. Good sport. Skulle ha vært aper i Minecraft. Skulle det? Skulle det? Monkey man, liksom. Monkey. Monkey. Nei, liksom. Om man liksom, du kommer, det har vært kult å ha liksom i jungeren, at det er en ny boss i Minecraft. Du går inn i jungeren, plutselig finner du Kong, liksom. Det må ikke være vanskelig å finne han, da. Han er gigantisk. Har du sett den, eller? Kong, ja. Nei, jeg har faktisk ikke det. Du har ikke det? Harald? Jeg har ikke sett Kong. Kong Harald. Ikke er det. Han har jeg faktisk sett. Har du sett kongen? Kongen har vært i revetal. Nei, det har han ikke. Jo. Han var i revetal på 17. mai. Ikke i år, men for en år. Det sliter jeg med å tro på. Vet du da, hvis du er i revetal, så skal vi faktisk i sentrum, skal vi bevise deg. Vi har det skrevet på en stein at Kong Harald sto her og snakket. Kongen har vært i Stokken, faktisk. Har han det? Ja. Bor han ikke dritt her? Under NM på ski i Stokke 22. Ja. NM i Stokke. Vi har hatt kongefamilien ganske i Holmestrand. De liker, for det er sånn... De, noen ganger, så, siden de er så kakser og så rike, ja, så seiler de ned Oslofjorden bare for å vise frem alle pengene deres. Ja. Så stopper de i Holmestrand. Så hadde vi Erna Solberg sto opp på togstasjonen vår. Du, det skal du ikke skryte av. Nei, altså jeg skryter ikke, jeg bare... Vil du, vil du enten liksom alltid hatt Erna Solberg statsminister, eller alltid hatt monarki? På samme måte som vi har i dag. Jeg tror vi nesten alltid kommer til å ha monarki. Ja, jeg tror ikke det kommer til å ha monarki. Også er jo, heldigvis så er jo ikke monarkiet, nei, så... Jeg er ikke noen fan av monarkiet, men det er ikke så ille som det er nå, fordi altså, de gjør jo ingenting. Nei, altså, det er heller bedre at de ikke gjør noe enn at de liksom gjør sånn som de gjorde for liksom 200 år siden, går til krig fordi at nabo satt i lukta bæsj, liksom. Ja, ja. Eller drepte 6 koner. Er det sånn der teleport på den der realmen her? Jeg vet ikke. Jeg bare tenkte sånn, for meg til å komme tilbake. Ja. Ja, altså... Jeg kan kanskje fikse det, hvis det er nødvendig. Nå tror jeg fant en sump. Sump? Det er rikelig med biomes her, da. Ja, ja, ja. Sump ved siden av en savanne, det så litt rart ut. Men prøv å si det.